For å lage sånne gode dokumentmodeller, som da en sånn overordnet form for en sånn situasjonsmodell med bakgrunn i lesing på nett? Jo, det i hvert fall tre helt nødvendige kompetanser. Det selvfølgelig det å identifisere relevant informasjon. Det handler om søkene, lage gode søk, og der vet jeg at mange elever strever. Lage gode søketermer. Og så det viktig dette med å vurdere troverdigheten på informasjonen. Det denne personen sier på denne nettsiden, er det noe jeg bør stole på? Og så handler det om å kunne integrere informasjon til en sånn enhetlig eller helhetlig mental representasjon på tvers av ulike kilder, altså ulike nettsider, ulike medieformat, altså filmer og bilder og hva det måtte være, og ulike perspektiver. Og dette som jeg skal si nå, det litt viktig. At denne type lesing, det selvfølgelig ikke noe man begynte med når man fikk internett. Det noe som forskere, historikere, teologer, de har holdt på med dette i hundrevis av år. Men fram til internets inntog så var det primært akademikere, jurister også, de driver mye med den type analyse. Men det var primært noe som akademikere holdt på med. Det en uhyre avansert form for lesing. Og i dag så forventer vi nærmest at elever i skolen skal kunne mestre det. Det så uendelig mye mer komplekst å lese på denne måten enn det å lese på en kvalitetssikret papirbasert, ikke nødvendigvis papirbasert, men en sammenhengende tekst viktig å si. Lesing av en sammenhengende tekst. Det masse studier hvor de har brekt, samlet innhold fra nettsider til en sammenhengende digital tekst med noen tekstbindinger. Og ikke sant? Denne ene sammenhengende teksten, den raderer ut forståelsen av disse ulike bitene av informasjon hver eneste gang. Så det en utrolig kompleks form for lesing. Jeg ser på ungene mine, jeg har en skokk av de fire stykker. Femte, sjette klassingen kommer hjem, setter ut, jeg har fått i oppgave, skal finne ut et eller annet på nett, ikke sant? Spør jeg, hva, har dere snakket om hvordan jeg skal gjøre det? Ja, jeg skal bruke Google. Sånn. Skal ikke jeg henge ut den læreren, men det noe med... Dette ikke noe som... veldig mange elever, de mestrer ikke dette på egen hånd. Var vel egentlig poenget mitt. Fordi at disse som vi snakker om her, disse elevene, må jeg bare passe på tida, ok. Det jo det vi kaller for digital natives. Ikke sant? Vi som sitter her, vi det som kalles for digital immigrants. Vi har et liv hvor skjermer var ikke så veldig til stede, heller ikke i skolen. Men de som i skolen nå, og de begynner å komme på universitetet nå, det den generasjonen som har vokst opp med dagens teknologimangfold fra dag 1. Og så det en del som har tenkt da, at siden de digital natives, de urinnvånerne, de kan dette, de har vokst opp med det, så mestrer de å bruke internett på en god måte i læringsarbeidet sitt. Men det en antakelse med veldig svak empirisk grunnlag. Det ikke noe i forskningen som tilsier at dette fikser de mye lettere enn mange andre. Det vanskelig. Det krevende. Så spørsmålet blir da, har dagens elever disse kompetansene? Altså, finne informasjon, vurdere troverdigheten på den, og integrere den på tvers av ulike perspektiver og nettsider og representasjoner. Og dersom de har kompetansene, bruker de dem. Og dersom de ikke har kompetansene, hvordan kan det læres? Det tre sentrale spørsmål. Og det vi vet, og dette blir en veldig overfladisk og skjematisk presentasjon av noen forskningsfunn. Det vi vet at elever opp i høyere utdanning, langt opp for så vidt antagelig, jeg må innrømme at man skal ikke drive med sånn retro eller introspeksjon som det heter, men det gjelder antagelig meg og sikkert mange av dere også, at primært så det den første siden av Google vi kikker på når vi søker. Og det ser man i hvert fall også elever. Og selv om en sånn type Google-algoritme ikke bygd opp på den måten, så det sånn at veldig mange elever de tror at det er jo ikke tilfellig, det ligger en algoritme, men at treff nummer 1 det beste, treff nummer 2 litt dårligere, og så går det nedover sånn. Og da det jo selvfølgelig lett å holde seg til det øverste, for det jo da den beste kilden basert på det søket man har gjort. Elevene beveger seg veldig sjelden fra den første siden av søkeresultatet, og de bruker få overfladiske strategier for å vurdere hvilke treff de faktisk skal klikke på å lese. Og det handler primært om innholdet titlen, det ordet eller de frasene de leter etter. Det stort sett det, og nå tegner jeg med litt sånn grov pensel, det som styrer i hvilken grad de går inn på ulike søkeresultater. Så hvis vi går tilbake til denne søkeresultatet på soling og helse,
så vil veldig få elever bevege seg noe særlig lenger ned her, og de vil I hvert fall ikke klikke seg, eller få av de vil klikke seg videre til neste side. Så det sånn altså, hvem skal vi stole på? For nettet inneholder mye informasjon, og mye informasjon som definitivt ikke bør brukes I en skolesammenheng. Så det en viktig ting. Altså, det å finne relevant informasjon, det noe så. Men det å vurdere om, ok, den handler om tema, men dette sikkert, det solid, det godt underbygd? Ikke sant? Hva vet vi med utgangspunkt I forskning om hva elevene gjør I forhold til det? Det vi vet at elever veldig sjelden klikker på om oss på nettsider. De fleste nettsider har en eller annen sånn om oss, enten nederst eller på en eller annen side eller noe sånt. Den det veldig få elever som går inn på. Ikke sant? Det en masse studier hvor elevene har sånne øyebevegelsesbriller som måler, så man kan se hva de ser på. Og elevene ser ikke engang på det. Ikke sant? Man går på overskriften eller man leter etter den informasjonen man skal ha, men det på en måte, ikke sant? Det en viktig side, som når vi har en del sånne treningsopplegg for elever I forhold til dette med digital lesing, så liksom, det liksom den første sånn validering eller kritisk lesingsstrategien. Gå inn på om oss siden. Se hvem det som har skrevet dette. Hvis det om global oppvarming, og det et oljeselskap, okay, så må du tolke innholdet med utgangspunkt I det. Elever bruker liten tid på å undersøke forfatterens kredibilitet, men det noe unntak, og her ser vi at elevenes bakgrunnskunnskap, eller I hvert fall oppfattet bakgrunnskunnskap, spiller en rolle. Dette elever på videregående, så på studiespesialisering, så dette ganske gode lesere. Der ga vi dem en oppgave, eller vi ga dem flere oppgaver, men de fikk en liste med en nettreff om dette med global oppvarming, og så fikk de en liste med nettreff om sikkerhet ved atomkraftverk. Så kartla vi bakgrunnskunnskapen dem som begge disse temaene. Og disse kildene inneholdt, så disse listene med treff inneholdt kilder av ulik grad av kredibilitet. Det var forskere, det var journalister, det var bloggere og alt mulig rart. Og da så vi at når de leste om det tema de kunne minst om, atomsikkerhet, så valgte de I større grad kilder eller treff eller nettsider fra forskere. Men når de leste om global oppvarming, som de I hvert fall mente at de kunne mer om, så sa de, for alle ble også intervjuet, at ja, men dette kan jeg så mye om, så her kan jeg selv vurdere hvorvidt dette kredibel eller relevant informasjon. Og det en ganske sånn bold statement når du 16 år og leser om noe så komplekst som global oppvarming. Men vi ser at bakgrunnskunnskap, eller oppfattet bakgrunnskunnskap, spiller inn I hvert fall når videregående elever leser. Hvis det tema de mener ikke kan så mye om, så outsourcer de den der validitetskontrollen. De tenker at ok, her får jeg gå med en forsker, han vet sikkert, eller hun vet sikkert hva det dreier seg om. Men det vi vet generelt fra forskning, både norsk og internasjonal forskning, at elever I ungdomsskolen og videregående skole I liten grad bruker kildekunnskap for å vurdere innholdet på nettsider de leser. Så blir jo spørsmålet da, går det an å lære de det? Hvilke kilder vil jeg bruke? Dette fra en annen studie, hvor vi ga elevene, jeg tror det var 6 ulike tekster, knyttet til global oppvarming av dette værfenomenet El Niño. Og igjen fikk de da 6 tekster med varierende grad. Det var alt fra blogginnlegget til en astrolog, til ting fra forskning.no og alt mellom det. Og så spurte vi, hvilke av disse kildene, du kan velge så mange du vil, vil være mest nyttig for deg? Hvis du skal skrive et essay som du skal gjøre her. Da. Vi var nøye med å ikke bruke troverdig, for vi ville se om troverdighetsvurderinger kom opp. Og det vi så før vi hadde dette undervisningsopplegget, var at hovedvekten av begrunnelsen for hvorfor de valgte de kildene de valgte, var at de syntes det var interessant, altså det var innholdskriterier, det var forståelig å lese, personlig oppfatning. Vi så, og dette var også førsteklassinger på videregående, veldig få elever, og her har vi 180 elever inni den studien, hadde noen hvor de gikk inn og vurderte. Selv liksom dette blogginnlegget fra en astrolog ble tatt med, for det handlet jo om tema global oppvarming. Så det var forbløffende, og jeg vil si skuffende lite, av troverdighetsvurderinger når de valgte hvilke kilder de ville ta med seg. Og så
hadde vi et treningsopplegg som var ganske langt og komplekst. Jeg skal bare liksom skrape litt I det overflaten av det og vise noe om hvordan vi jobbet med disse elevene. Vi ga dem mange små tekst. Dette jobbet vi med et par uker. Vi ga dem mange små ulike tekster. For eksempel her, helseeffekter av mobiltelefonbruk. Dette bare et utdrag. Hvor det en person som heter Hilde Marum, som spesialist I kreftsykdommer I statens strålevern, som sier noe om liksom, hva vet vi om, om mobilbruk og kreftrisiko. Og for hver av disse tekstene og hver time vi jobbet med dette her, så fikk elevene to tenkte høytenkninger. Altså de fikk liksom se hva hadde elev A eller hva hadde elev B tenkt når de leste denne teksten. Og I dette tilfellet her så det en elev som sier at ja, denne teksten ser jo ut og inneholder det jeg leter etter. Her det helse og mobiltelefon og det måtte være. Og holder seg på en måte på sånne innholdskriterier. Og så hadde vi en elev B som litt mer sofistikert, selv om vi ikke har liksom sagt til elevene at den ene bedre enn den andre, som mer ser på om at ja, her det en person som bygger på seriøs forskning, en kreftekspert, ikke sant? Dette en person som troverdig. Og så hadde vi, og det viktig, for hver av disse timene og hver av disse parene med sånne kontrasterende eksempler, som vi kaller det for, så satt elevene sammen og diskuterte, hva gode strategier her, hva god strategi B, hva, ikke sant? Den her liksom distribuerte samtalen om hva som var en god sånn kritisk tilnærming, den jobbet de med hver time. Og så hadde vi helklasse oppsummeringer. Det var lærerne som gjennomførte det. Vi var mer en sånn flua på veggen. Og det vi så da, når vi kom tilbake etter en periode, og hadde lignende tekstopplegg, så så vi at nå kom også disse troverdighetskriteriene med. Ikke I stedet for innholdskriteriene, for man skal jo fortsatt liksom finne den informasjonen relevant, og inneholder den det jeg trenger. Men den kom I tillegg. Elevene begynte å legge merke til det og bruke det systematisk. Og vi hadde også nå akkurat gjennomført en enda lengre studie hvor vi jobbet med lærere og elever I flere måneder. Mye mer omfattende. Så dere kan glede dere til denne publikasjonen kommer om noen uker I et tidsskrift som heter Reading Research Quarterly. Men jeg kan jo med fare for å forskuttere det si at det virker. Det mulig å lære elevene dette her. Skal vi se. Nærmer seg slutten her nå. Lesing I en multimediekontekst. Fordi at ikke sant, når vi snakker om lesing på nettet, så jo selvfølgelig lesing noe, det mye mer enn selve teksten bare. Nettet liksom per definisjon multimedialt. Og det en ganske god forskningsmessig dokumentasjon for at en kombinasjon av tekst og bilder og video for eksempel, kan gi en dypere læring, altså en rikere situasjonsmodell, enn det tekst alene gjør. Men så det da sånn at det å bare kombinere tekst og visuelle representasjoner, det gir ikke, I midlertid ikke noe automatisk og bedre og dypere læring. Jeg skal si litt grann om det. En studie som vi hadde for å se på det, den, da lagde vi faktisk det som jeg vil si verdens minste internett. Det består av tre sider. Temaet vi leste om var soling og helse. Dette var tiendeklassinger, og vi har også brukt det på videregående elever. Og det som var litt spesielt med dette helt skreddersydde internettet, dette eksperimentell forskning, at den ene siden, den ga en nøytral beskrivelse av hva UV-stråling var. Så hadde vi en side som ga informasjon om at soling sunt på grunn av D-vitamin, forhindrer kreft I indre organer blant annet. Og en som hadde informasjon om at kreft, nei, soling skadelig på grunn av økt risiko for hudkreft. Og på hver av disse sidene så hadde vi en titel, vi hadde en ingress, og så var det en tekst, og så var det en video, og så var det et bilde. Ganske skematisk. Men så hadde vi jobbet videre, vi brukte masse tid på det. Hver eneste tekst, og hver eneste video, og hvert eneste bilde inneholdt det vi kan kalle unik informasjon. Så hvis en elev, de gjorde masse oppgaver etterpå, så hvis en elev snakker om at I for eksempel essayet sitt, eller svar på noen av spørsmålene, sier at kreft, nei, at soling kan motvirke tykktarmskreft, så vet vi at den informasjonen, den fra videoen på den siden. Så vi kan
gå inn I elevenes svar, og så kan vi gå tilbake og se, ja, henter de det fra teksten, henter de det fra bildene, klarer de å integrere bilde til bilde og side til side. Dere skjønner logikken her. Vi klarte rett og slett å gå tilbake og følge elevenes læring. Så hadde vi jo kartlagt bakgrunnskunnskapen deres fra før, så vi kunne også si noe om, når de skrev disse essayene, henter de det fra bakgrunnskunnskapen sin, eller henter de det fra det tekstmaterialet de har jobbet med. Så hva lærte elevene fra verdens minste internett? De hadde ingen problem med å svare på faktaspørsmål, hvor de skulle hente ut informasjon på alle disse sidene, det vil si tekstbasen. Jeg vet, ja, det mulig at det noe som heter bildebasen og videobasen, men altså, dere skjønner, den helt sånn tekstnære informasjonen fra alle disse ulike representasjonene. Ikke noe problem med å hente ut biter av isolert kunnskap for å kunne svare på en lang rekke sånne multiple choice-spørsmål. Det klarte de. Helt uproblematisk. Men det som ble kjempevanskelig for dem, var når vi ga dem oppgaver som krever en helt annen liksom, solidhet I en situasjonsmodell. Ikke sant? Forklar forholdet mellom soling, helse og sykdom. Det kan du ikke svare på med bare utgangspunkt I de bitene. Du må sette det sammen til en større helhet. Eller et spørsmål som, kan mer enn ett perspektiv på soling og helse være riktig? Og hvis ja, hvorfor? Hvis nei, hvorfor ikke? Dette ble kjempevanskelig for dem, og vi ble litt overrasket. Det 10. klassinger. Det 3 nettsider. De hadde en time på seg å jobbe med det. Ikke sant? Vi tok liksom hensyn til alt det som forskningen har vist, sånn at vi her skulle liksom legge godt til rette for dem. Men det ble kjempevanskelig. Så tenkte vi, ja, er det dette multimediematerialet som blir vanskelig for dem da? Som man finner på nettet? Ja, det ser faktisk ut at det et stort problem. For når vi fulgte disse informasjonsbitene tilbake, så vi at de primært henter informasjon fra tekstene på disse nettsidene. Mye mindre fra bildene, og ganske lite fra videoene. Og så har vi intervjuet alle sammen, og så spør vi, ja, hvorfor det sånn? Og da sier de at, ja, lærerne har snakket mye om lesestrategier. Vi har jobbet mye med lesing, men vi har ikke jobbet med strategier for det å forstå bilder, eller det å forstå videoer. Eller det å knytte disse videoene til sammen. Det noe vi gjør, men vi har egentlig ikke lært det. Men vi har jobbet masse med de lesestrategiene. Og det selvfølgelig sånn at god multimedialæring, det forutsetter en annen type strategier enn det man hadde når man bare leste en tekst på papir. Så selv om det ikke noe fundamentalt forskjell I den tekniske lesingen av det jeg leser på nett og det jeg leser på papir, så krever denne nye lesekonteksten noen litt andre ferdigheter enn det den gamledagse lesingen, hvis man kan si det. Ja, jeg tror kanskje at vi må blaffe oss fort igjen med et par slides her. Så, for å svare på dette her da, så vet jeg at ja, vi har veldig godt forskningsgrunnlag for å kunne si at ja, vi kan lære elevene å søke og finne relevant informasjon. Det det mange studier som viser. Vi kan lære elevene kritisk kildevurdering, og det jo selvfølgelig ikke bare viktig når man leser på nett, det viktig generelt I livet. Og det ser ut til, men dette en mye sånn nyere forskningsretning som det mangler masse kunnskap på, at det også mulig å drive god strategiopplæring som gir de redskapene som skal til for å integrere informasjon på tvers av nettsider, representasjoner og perspektiver. Og det viktig for dybdelæring, for dyp læring og dyp leseforståelse. Så jeg hopper tilbake til denne konklusjonen. Jeg leser den ikke en gang til, men det handler om liksom den pedagogiske bruken av disse verktøyene. Og at man også som lærer litt som bevisst på at men dette skjer ikke av seg selv. Skal elevene mestre dette multimediale mangfoldet som gir uendelige ressurser på nettet, eller AI-apper eller applikasjoner og den type ting, så må man faktisk jobbe med den integreringen av hvordan dette gjøres. Det viktig å ha med seg. Så jeg avslutter med noen ord for dagen. Bruk nettet aktivt. Det en uvurderlig kilde til kunnskap for elevene. Det noen åpenbare fordeler med internett, særlig knyttet til lesekontroll og motivasjon. Det ikke sånn at elevene mestrer dette på egen hånd, selv om de har vokst opp med denne teknologien. God og hensiktsmessig pedagogisk bruk av nettet og antagelig andre digitale kontekster, det fordrer mye kompetanse, både hos læreren og hos elevene. Men vi tror at det mulig å lære elevene disse kompetansene.
Og selv om klasserommet blir mer og mer teknologisk, så vet vi at læreren den viktigste faktoren for god og gjennomtenkt og hensiktsmessig bruk av digitale teknologier i skolens lesing og læring. Hvis ikke læreren har den gode innrammingen, så blir det bare teknologi og ikke læring. Takk for meg.